Ja, velkommen til Helgemorgen på NRK Troms og Finnmark. Og i dag så har vi en spesiell gjest. Det er finansminister Vedum som skal komme og forklare oss litt om privatøkonomien til folk flest, eller de vanlige som han kaller det for. Og han sier selv at han ser lyst på fremtiden. Og jeg kan også se her at han... Vedum har kalkulatoren med seg. Ja. Ja, velkommen hit, Vedum. Ja, hyggelig å være her. Ja, du, Vedum, jeg ser at du sitter med kalkulatoren, og først av alt så kan du jo bare si hva du tenker rundt det her med sånn gjennomsnittlig inntekt for de vanlige folk flest. Jeg regner med at uttrykket de vanlige har dere liksom rappet fra Fremskrittspartiet, sant? De går jo med faen høyt med folk flest. Ja. Nei. Jeg koser meg i Nord-Norge, skjønner du? Nei, det er ikke sånn i Løten eller ned på Hamar, skjønner du? Her er jentene litt tullete. Jeg klarer ikke helt å kontrollere meg, skjønner du? Og fruen sitter på tunet på indre Norge. Nei. Du, Vedum, jeg tror vi skal fortsette. Vi har ikke så mye tid. Ja. Nei, gjennomsnittlig inntekt for meg og min frue, det er 2 millioner. 2 millioner norske kroner, stortingslønn. Vanlig stortingslønn for folk flest. Ja, de vanlige på Stortinget, de vanlige, 2 millioner. Og så er det litt bensin og litt strøm og sånt, og der... Livet er så deilig, og bankkontoen min er full, og jeg var litt full i går også. Nei, men da tror jeg vi sier takk til Vedum, og så setter vi over til debatten.